Ja, jeg har fått æren å skulle snakke litt med dere om hvordan vi bruker kunstig intelligens i det studiet som jeg er fagansvarlig for på Høgskolen i Østfold, nemlig studiet IKT for lærere og emnet pedagogisk bruk av IKT. Hvis dere vil ha tilgang til presentasjonen min, så skriver dere inn bit.ly/sikt på KI, som dere ser der, eller ta bilde av QR-koden oppe til høyre, da får dere tilgang til den PowerPoint-presentasjonen som jeg skal bruke i dag. Og jeg tenkte sånn at når vi først snakker om KI da, folkens, så bør vi jo bruke KI i presentasjonen også, tenker jeg. Så da går jeg ut av min vanlige PowerPoint, som jeg vanligvis bruker når jeg underviser, og så går jeg over til nettversjonen av PowerPoint i online-versjonen. Og hvis jeg bruker den presentasjonen, så har jeg en tjeneste som heter PowerPoint Direkte, og den gir muligheten til å oversette dagens presentasjon til hvilket som helst språk som mottakeren måtte ønske, og det er veldig enkelt å få til. Jeg går nå, har gått inn i Microsoft 365, gått inn i presentasjonen min, og nå går jeg på lysbildefremvisning, og det er viktig at jeg nå trykker på pil nedover her for å velge alle, og hvis ikke så ville det bare vært personer på Høgskolen i Østfold som kunne sett denne presentasjonen. Men jeg velger alle nå, og så går opp og trykker på presenter direkte. Nå vil jeg oppfordre dere til å ta fram mobiltelefonen deres, eventuelt kopiere den lenken som dere ser på skjermen her, på PC-en deres. Det dere vil se da, er at dere kan trykke på noen emojis-knapper og så videre sånn nederst på skjermen. Det kan jo være gøy, men det som virkelig er spennende, det er at dere i sanntid nå får transkribert det jeg sier nederst på skjermen. Og det mest spennende, synes jeg, det er nede til venstre. Hvis du går ned til venstre nå, så kan du velge et annet språk enn norsk. Så når jeg underviser på universitetspedagogikk på Universitetet i Bergen, så er det sånn at der er det mange som ikke kan norsk nødvendigvis, og da underviser jeg fremdeles på norsk, men de kan gå ned i venstre hjørne, velge det språket som de behersker best. Og så blir det differensiert hvilket språk som den oversettes til. Så min erfaring er at den holder en time, halvannen, og så må man gjerne restarte det, for det henger seg etter hvert. Men en ganske spennende teknologi, tenker jeg, som jeg burde ta med når jeg skulle snakke om kunstig intelligens her. Ok, jeg går over til vis lysbilde. Når jeg skal presentere meg selv, så pleier jeg å presentere meg selv som dyslektiker, førstelektor, IKT-pedagog, teknologioptimist og engasjert og nytenkende. Det er ting som jeg tenker kjennetegner meg. Og jeg er dyslektiker, det kommer dere sikkert til å merke med at jeg satt sammen denne presentasjonen relativt kjapt, så jeg får unnskylde de skrivefeilene som kommer underveis i presentasjonen. Til daglig så jobber jeg sammen med denne flotte gjengen her på Høgskolen i Østfold. Det er fagmiljø for IKT og læring. Jeg er veldig glad i å dele, så jeg deler i mange kanaler, det vet sikkert mange av dere fra før, blant annet på YouTube-kanalen min, youtube.com/magnusnord, der legger jeg ut alt jeg lager. Og jeg er veldig stolt av at den kanalen har passert 1,5 millioner visninger av norske undervisningsvideoer på norsk. Vi har en liten statistikk her, dere kan jo gjette på når den piken her er. Jo, det var når pandemien startet i 2020, da lurte alle på hva dette med digital undervisning var. Det jeg skal snakke om i dag er faget pedagogisk bruk av IKT, som jeg underviser sammen med en del kollegaer på Høgskolen i Østfold våren 2024. Og jeg tror det er lurt av alle dere nå som sitter og ser på allerede nå gå inn på adressen bit.ly/iktpedmukopen. Da vil dere få en åpen versjon av dette emnet på 15 studiepoeng, som kommer til å være det jeg kommer til å snakke om i dag. Det inneholder forskjellige moduler, og det som jeg spesielt skal snakke om i dag, det er den modul 7 i IKT PedMOOC, den modulen som heter kunstig intelligensundervisning, der vi selvfølgelig har integrert masse kunstig intelligens.
Og den modulen, den kan du også gå rett til hvis du vil dele med kollegaene dine. Hvis du går på bit.ly/KI-skole, så går du rett til den åpne modulen som vi har laga i forhold til bruk av kunstig intelligens i undervisning. Har du noen gang følt på at teknologitoget kjører av gårde, og du står igjen på perrongen? Jeg har følt det et par ganger. Jeg følte det først på 80-tallet. Da brukte jeg altfor lang tid å gå fra MS-DOS til Windows 3.11. Jeg følte det på 10-tallet, når jeg brukte altfor lang tid å gå fra min gode, gamle Nokia 6110 til en smarttelefon. Og jeg følte på det i januar 2023. Da hadde jeg ennå ikke tatt i bruk ChatGPT, mens det var flere kollegaer som hadde gjort det. Så hva gjorde jeg den gangen for å ta igjen dette toget, da? Eller i hvert fall prøve å ta igjen dette toget? Jo, jeg gikk inn og så opprettet en Facebook-gruppe som heter ChatGPT Norge. Hvis du ikke allerede er medlem, så anbefaler jeg å gjøre det. Der er det nå 10 000 lærere som diskuterer fordeler og ulemper med bruk av kunstig intelligens i undervisning. En annen ting jeg gjorde, det var at i dette IKT PEDMOOC-studiet som vi skal snakke om i dag, så har vi en modul som heter vurdering for læring. Og jeg mente at det var tjenestefeil våren 2023 å ikke ta med kunstig intelligens inn i vurderinga. Så vi kasta oss rundt, selv om vi ikke hadde mye erfaring, og lagde en modul om vurdering som også omhandla kunstig intelligens. Og det siste jeg gjorde, det var at vi lagde en podkast. Og denne podkasten heter 'Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole'. I starten så var det Eva Brattvoll og jeg som lagde denne podkasten fra Høgskolen i Østfold. Det siste halve året har vi fått med oss Odin Nøsen fra Randaberg-skolen, som har vært et veldig friskt og godt innspill i forhold til bruk av KI i skolen. Forutsetningen for disse delingene som jeg har vist dere nå, det er sikkert mange av dere som kan det, men jeg tar det for det i og med at det er et siktforum. Det er Canvas og Blueprint. Det er en fantastisk teknologi som gjør det veldig enkelt for oss å dele. Så Canvas Blueprint, det gjør at jeg kan gi dere bit.ly/KI-skole og bit.ly/IKT-PEDMOOC-open. Det er lenker til den åpne versjonen av nettkurset vårt. Og Blueprint, hva er det for noe? Jo, det er altså en teknologi i Canvas der vi bygger selve emnet. Det bygger vi her i Blueprint-kurset, og så kloner vi det ned til kurset med studenter. Men det vi ofte gjør, er at vi kloner og gjenbruker deler av kurset i andre kurs på Høgskolen i Østfold. Og det gjør oss også mulighet til at disse på institusjonen, der er det selvfølgelig feideinnlogging, men vi har også en åpen versjon som ligger åpen for hele verden. Og når jeg gjør en forandring i Blueprint og synker den, så går forandringen ut også til den åpne versjonen og alle versjonene. Og vi sparer masse tid på å holde alle versjoner oppdatert. Så for de som ikke kan så veldig mye om Blueprint, så har jeg tidligere tilbake i tid laget en video sammen med Per Bisseberg hos Høgskolen i Østfold om hvordan man bruker Canvas som vanlig lærer ansatt. Og så har vi også laget en video for administratorer for hvordan man aktiverer Blueprint i sin Canvas-plattform. Første som kanskje var det viktigste vi gjorde dette semesteret, det var at vi Det begynte med at Øystein Gilje fra Universitetet i Oslo, at han ringte meg og spurte: Magnus, har dere noen retningslinjer for bruk av kunstig intelligens på lærerutdanninga på Høgskolen i Østfold? Og det trodde jeg ikke vi hadde, men jeg snakka med lederne våre, og det sa de at det har vi ikke. Og så tenkte jeg, det er jo selvfølgelig alfa og omega å gi studentene retningslinjer i forhold til bruk av kunstig intelligens. Og det vi gjorde da, det var at vi satte oss ned og lagde retningslinjer for vårt emne. Og jeg må jo si at dette er retningslinjer for dette semesteret. Og jeg kan vel egentlig gå over nå til å gå inn og vise hvordan dette vil se ut for dere, hvis jeg går inn nå på bit.ly/KI-skole. Nei, unnskyld. bit.ly/IKTPEDMOOC open.
Hvis jeg går inn der, så får jeg en åpen versjon av nettkurset vårt. Og hvis jeg nå går inn på moduler, så får jeg opp alle modulene i kurset. Og i forkurset vårt, der har jeg laget en som heter retningslinjer for bruk av kunstig intelligens i emnet. Og her kan dere se retningslinjene som vi har laget for bruk. I PowerPointen min så hadde jeg også en lenke rett til denne siden. Litt for moroskyld så har jeg også lagd en video, en avatarvideo. Nå tror jeg, Jardar, at jeg kanskje glemte å dele med lyd. Du får si nå, Jardar, om du hører noe lyd eller ikke når jeg setter i gang. Det er ikke lyd helt å begynne med. Forløper ingenting. I utgangspunkt stiller vi oss positive til bruk av kunstig intelligens i emnet. Vi tilhenger av at læring skjer gjennom å prøve teknologi i hendene. En oppgave i dette emnet et individuelt, selvstendig arbeid. Vi forstår likevel at kunstig intelligens brukes av studenter til mange ulike formål. Jeg skal ikke bruke hele tiden på å høre på denne videoen nå, men det var bare litt sånn gøy greie at vi har brukt en avatar av meg, som fagansvarlig, til å gi disse retningslinjene. Det sikkert mange som uenige med disse retningslinjene. Vi har veldig et sånt liberalt syn på bruk av kunstig intelligens, men jeg tror det veldig viktig for at det veldig mange studenter der ute som veldig redd for å gjøre noe feil. Og da må vi ha retningslinjer, og jeg tenker at det retningslinjer som ikke bare fy-fy, for det fører til at de flinke norske studentene ikke tør bruke kunstig intelligens og blir liggende etter, for de redd for å bli tatt i fusk. Så hos oss så sier vi det fritt fram, men vi vil at du skal fortelle oss hva du har brukt kunstig intelligens til i oppgavene. Da skal jeg gå videre i presentasjonen min. For å vise denne avatar-videoen, så det superenkelt. Det mange tjenester som lager det, for eksempel Synthesia og Hygen. Og jeg har brukt Hygen i dette tilfellet. Så her har vi et foredrag jeg skulle holde om kunstig intelligens og produksjon av læringsinnhold. Og hva gjorde jeg for noe? Jeg gikk først til ChatGPT og ba den lage en introduksjonstekst til denne presentasjonen. Og det ble svulstige greier, sånn som den teksten som dere ser nå. Men jeg syntes det var litt gøy å ha det litt svulstig, så jeg lot den svulstien være med videre. Og så gikk jeg inn i programvaren Hygen, som vi betalte for, og så lagde jeg, for å vise her finnes det mange forskjellige avatarer. Du kan velge deg et menneske. Jeg tror det veldig lurt å ha ett samme menneske hver gang, og fordi at jeg på alle de andre læringsvideoene i dette kurset, i hvert fall veldig mange av de, så valgte jeg å bruke en fotoavatar av meg selv i stedet. Og det enklere enn du tror, jeg tok et bilde der jeg ser fremover, så valgte jeg det bildet, lastet opp et bilde av meg selv, tok det bildet, trykket på åpne, gikk et halvt minutt eller noe sånt nå, og så hadde jeg fått en fotoavatar av meg selv. Og så går jeg inn, og så lager jeg en video på det. Og det første jeg gjør nå, det at jeg må velge språk. For den har da utrolig mange språk, han kan snakke på engelsk, men på norsk har det i hvert fall foreløpig bare én mannstemme og to kvinnestemmer. Så jeg valgte stemmen Finn til å snakke for meg. Og så går jeg ut på ChatGPT, og så kopierer jeg den teksten den hadde generert som innledning til video. Og så limte jeg da inn denne teksten. Så har jeg muligheten til å trykke på play nede til venstre der for å høre hvordan stemmen vil bli hørende ut. Unnskyld, ned til høyre trykker jeg på for å få høre en liten demo av hvordan... Og velkommen til alle lærere og utdannelsesentusiaster. Og når jeg fornøyd så trykker jeg på submit oppe til høyre, og så går det noen minutter, og så har den autogenerert denne videoen. Skal jo ikke si at mange av kollegaene mine synes dette her er litt spooky å høre meg med en annen stemme og så videre. Men en av de tingene som vi har prøvd ut i dette semesteret, kan dere få se da hvordan han ser ut når han ferdig. Hei og velkommen til alle lærere og utdannelsesentusiaster.
Jeg begeistret for å få denne muligheten til å presentere foredraget «Kunstig intelligens og produksjon av læringsinnhold». I Takk en til tid meg. der teknologien utvikler seg i et rasende tempo, er det essensielt for oss som er involvert Så i utdanningssektoren var det sånn hvordan at dette læres. jeg også skulle holde foredrag for en av mine Hvis tidligere foredraget professorer, og da tok jeg bare hennes ansikt intelligens isteden. Og da ble det plutselig Leikny Øgrim på Universitetet i Oslo Met isteden som sa akkurat det samme. Så Velkommen til alle lærere og kollegaer. Jeg begeistret for å få denne muligheten til å presentere kunstig intelligens og produksjon av læringsinnhold. Jeg fikk æren av å holde et avskjedsforedrag til Leikny når hun gikk av på pensjon, og dette var en video jeg lagde i så henseende. Bare for å vise hvordan jeg har brukt denne teknologien i kurset, så hvis jeg går inn nå på kurset, så viste jeg dere jo at jeg brukte den her som en introduksjonsvideo, men som et grep i forhold til universell utforming, så har jeg lagd avatarvideoer nederst på alle sidene. Så uansett hvilken side du går på i modulen, så har jeg lagt inn en video der avataren leser teksten. Så uansett side, nederst så ligger det avatarvideo der jeg har merket all teksten på siden, og så har jeg limt den inn i avataren, så for de som vil ha teksten opplest av en avatar, så ligger det nederst på siden. Kanskje litt tullete, men jeg har tenkt å spørre studentene i studentevalueringen om de har brukt det, om de synes det var nyttig. Vi har selvfølgelig allerede verktøy hos oss, der de kan få det lest opp inne i Canvas, men dette var bare for å prøve og se hva studentene synes om akkurat det. Da er jeg for heldig å ha med meg. Skal vi se. Så har vi laget GPT-er av innholdet i modulene. Det synes jeg er kanskje det mest spennende vi har gjort dette semesteret. Da har vi gjort følgende. Vi er igjen inne på modulen om kunstig intelligens. Og her har vi allerede alternativ pensum. Vi har hatt en lang tradisjon for at vi lager e-bøker av pensummet til studentene. Og når du lager den e-boka, så får du også en PDF. Og denne PDF-en har jeg tatt, den er på cirka 200 sider, som er da hele denne modulen. Og da har jeg gått til ChatGPT og laget en egen GPT. Så her, hvis jeg trykker her, så går jeg til en åpen, unnskyld, skal vi se, hvis jeg går til denne lenken, så går jeg til en GPT. Jeg må logge inn, og det er det som jeg synes er kjempekjedelig. Det er at jeg må ha en konto fra ChatGPT i betalingsversjonen for at dette skal fungere. Skal vi se om jeg går inn, så skal jeg vise den fra en annen vinkel i stedet. Så jeg går til Edge, som er den nettleseren jeg pleier å bruke. For å få vist dere. Unnskyld. Sånn, ikke Edge, men hvis jeg går inn nå på ChatGPT, jeg kan gå inn på selve modulen i stedet, vi går på moduler, så går jeg til første siden vår på ChatGPT. Jeg må også si da at vi har alt dette innholdet som er i denne modulen, har vi laget selv, så vi har opphavsretten til alt innholdet. Så det er uproblematisk for oss å lage denne GPT-en. Så nå er jeg inne i en GPT vi har laget, der studentene kan snakke med pensum. Så vi har laget en GPT, det er veldig enkelt. Jeg går bare bort her når jeg er på Explore GPTs, og så går jeg på Create, og så laster jeg opp den fila, som er da PDF-en, så skriver jeg en instruksjon på hvordan den skal oppføre seg. Og dette kommer vi til å ha et forskningsprosjekt. Jeg forsker sammen med professor Trine Fossland og professor Ina Egenes på Høgskolen i Østfold. Vi holder på med et forskningsprosjekt der vi skal forske på hva studentene
bruker dette til. Så det noe vi skal gjøre i juni i år, både å ha det med i studentevalueringsskjema, og også gjøre noen fokusgruppeintervjuer med de studentene, og spørre hva har dere brukt disse GPT-ene til? For jeg synes dette relativt unikt, med at man faktisk har fått en helt ny måte man kan lære på, rett og slett med å snakke med pensum. Så har dere jo sett avatarvideo for universell utforming, så bruker vi jo autoteksting av video, som Sikt har mange løsninger for. Vi transkriberer lydfiler i Word for eksempel. Det noe som veldig nyttig i forhold til podcastene våre, for å universell utforme de podcastene vi har på pensum, som ganske mange. Så universell utformer vi alltid podcastene med dette i Word. Her en liten video som jeg viser hvordan vi gjør det. Ellers så jeg veldig glad i å bruke Stream fra Microsoft for teksting. Kan ha noe med at den trent opp på min stemme når den ble laget, men den 99% riktig i autotekstingen hos meg. Så har du selvfølgelig veldig gode tjenester nå i Panopto også for teksting, og så synes jeg det veldig spennende med denne nye tjenesten fra Universitetet i Oslo, som bruker Whisper fra OpenAI til å transkribere. Jeg har ikke fått akademisk til verks for å si hvor mange prosent riktig den men den ser veldig, veldig lovende ut. Så har vi KI-genererte oppsummeringsvideoer. Og det sånn at jeg kom over en tjeneste som heter Magic School, som vi også laget en podcast-episode om. Den veldig amerikansk, derfor jeg har kalt episoden et kritisk blikk på Magic School. Men jeg synes jo denne tjenesten her ganske så gøy. Så hvis jeg går på Magic School, så skal jeg vise dere hvor enkelt det er. Så blir jeg nå en liten slave av at jeg på feil nettleser i forhold til meg selv, så jeg får kopiere over her, for Magic School jeg ikke logget inn på i Edge nettleser, så vi tar den hvite side, så går jeg inn her, og så går jeg inn på Magic School, og så gjorde jeg klar en liten video jeg har laget allerede, så jeg skal ta med meg lenken fra den. Jeg går inn her. Vet ikke om det meg eller noen andre som tegner her nå. Det kanskje meg. Skal vi se på mine. Nei, vi dropper den. Jeg viser det heller i presentasjonen min. Jeg går altså inn i Magic School, som en verktøykasse for veldig mange, som de kan gå inn og transkribere en video. Og det jeg gjør, det at jeg rett og slett bare limer inn videoen. Så kan dere se et eksempel. Her har jeg en video som jeg har på pensum der jeg intervjuet Øystein Gilje om dybdelæring. Og så går jeg inn i programvaren. Jeg skriver inn hvor mange ord jeg vil ha oppsummering av videoen på. Og så limer jeg inn URL. Og så autogenererer den da et sammendrag av denne her som du kan få oversatt til norsk. Så i mange av mukene våre nå, så har vi skrevet, sånn som VG og NRK gjør, AI-generert oppsummering av videoen. Så før så kunne det ser det da ut som noe sånt som dette her, når det kommer ut av programvaren, og jeg vet at det finnes mange andre tjenester enn Magic School, som lager sånne auto-oppsummeringer av videoer. Jeg har lest gjennom de, og laget mange av de, og synes de ganske så greie. Så før kunne siden min i Canvas se ut sånn som dette her, var dybdelæring, og så fikk videoen snakke for seg selv. Nå har jeg i stedet lagt inn denne autosammendraget. Jeg ser at det en tidlig versjon der jeg ikke har skrevet at det en AI-generert oppsummering, men jeg tenker at det blir litt mer kjøtt på beinet når det står litt tekst til videoen også, og det tok meg ikke veldig lang tid å auto generere disse sammendragene av videoene. Jeg har ikke nok prøvd meg litt fram på fra 200 til 300 til 400 ord i oppsummeringen. Det velger man selv om å føle litt på om man får med det viktige med for eksempel få ord som 200 ord på en oppsummering. Så kan man også i disse tjenestene for eksempel lage spørsmål til YouTube-videoer som litt spennende, men det har vi ikke begynt å bruke noe særlig ennå. Så bruker vi en del KI-generert illustrasjoner. Vi merker de bildene som KI-generert, og måten vi gjør det på at vi
skrive kilde, og så skrive hvilken tjeneste og hvilken programvare som brukt til bildeproduksjonen. Jeg mener det superviktig å merke at bilder KI-generert. Jeg synes ofte jeg finner klarer å lage bedre KI-genererte bilder selv i DALL-E 3 eller Midjourney enn hva jeg finner i en sånn stokkfotosamling. Men jeg bruker tid på det, og det fordi jeg synes det spennende, men det litt tidkrevende å lage gode illustrasjonsbilder. Så har vi brukt det litt til produksjon av læringsinnhold, og det for eksempel her i kurset vårt, så hadde vi en side. Her hadde vi en side som en av kollegaene mine, Eva, hadde laget. Og da gjorde jeg det sånn at jeg synes det var en bra struktur på hennes tekst, pensumtekst, om generering av bilder. Så jeg tok rett og slett med meg den teksten hun hadde skrevet, og så gikk jeg inn i ChatGPT, og når jeg skulle generere med ChatGPT, så sa jeg en ledetekst som var noe sånt, noe som jeg vil at du skal lage en pensumtekst om dette tema. Her et eksempel på hvordan det blir gjort med bilder. Og da var det for eksempel sånn at vi visste mye om bilder, og vi visste en del om video, men vi visste ikke så veldig mye for eksempel om autogenerering av musikk. Så hvis jeg blar meg videre her nå i MOOC-en vår, selv om vi må innom et par sider som ikke aktuell i forhold til det jeg snakker om nå, så det sånn at hvis jeg går hit, denne siden her autogenerert av ChatGPT, basert på en mal fra den teksten vi skrev om generere bilder. Så har jeg selvfølgelig gjort forandringer på den og kvalitetssikret, men det var et utgangspunkt for oss i genereringen av denne teksten. Enda mer kanskje i den siden vi lagde om generering av musikk, for der hadde vi ikke så veldig mye erfaring. Hvis du titter på den siden kontra den om bilder, så ser du mye av de samme overskriftene og så videre. Så det å gi et eksempel, der vi tok den ene siden og ga ChatGPT eksempelet på hvordan den skulle bygge opp, selv om det var et helt annet tema, det synes jeg funket veldig bra i denne sammenhengen. Så til slutt så det alltid spørsmålet jeg får, jo om dette med fusk, som jeg veldig lei av å snakke om, men vi har en oppgave i kurset vårt som jeg tenkte jeg skulle nevne. Og det at vi ber våre lærerstudenter, som 90% lærere i jobb, om å ta en oppgave som de har laget tidligere til sine elever eller studenter, og lime den inn i en språkmodell og prompte litt med den. Og så skal de lage en refleksjonsvideo der de sier hva fikk jeg ut av dette liksom? Klarer jeg å oppdage at dette fusk? Og det har vært en veldig spennende prosess å rette de eksamensoppgavene. Og konklusjonen jo yngre elevene jo lettere det for de å oppdage fusk. Lærerne på barne- og ungdomsskolen blir nesten forbanna på meg, fordi at de mener at de kjenner sine elever så godt at de oppdager når plutselig skrivefeilene forsvinner eller det kommer helt nye ord inn. På videregående så sier lærerne på studiespes at de sliter litt, mens på yrkesfag så mener de at de har mer kontroll. Men alle lærerne på videregående sier at de ofte sliter i starten av et skoleår. Og universitet og høyskoler, vi sliter ganske mye fordi vi ikke kjenner studentene vårt så veldig godt. Så mitt siste tips, det jo det vi bruker hos oss som eksamensform, refleksjonsvideo. Det en eksamensform som vi bruker med suksess, så vi skjønner jo om det en avatarvideo som sitter og snakker der, eller så det studenten selv som må snakke, og vi ber de snakke løst og ledig uten et manus. I denne videoen som ligger her har vi noen suksesskriterier for hvordan vi bruker det i studiene hos oss. Og med det, Ardar, så tror jeg sier takk for meg og stopper opptaket.